Ja, Sondre Sørli, du fikk ditt første mål i Glimt-drakt i dag. Hvordan føles det? Nei, det er selvfølgelig veldig deilig, og det er helt magisk egentlig. Så, og ikke minst her på Aspmyra, så det var perfekt. Knallhardt straffespark, utagbart for keeper, så det ut som fra min plass i alle fall. Men i tillegg til et mål så fikk du også en meget lekker assist i dag. Hvordan føles det for egen del, sånn din prestasjon? Nei, selvfølgelig, det var mange hakk opp fra forrige kamp, og vi har jobbet med på trening og blir jo mer, bedre og bedre kjent med lagkammerater og spillestil og alt mulig, og de blir bedre kjent med meg, så det var deilig å se at det satt mye bedre i dag, og da går det et steg i riktig retning, og da vet vi at vi gjør noe rett. Ja, det lover godt med andre ord. Hva tenker du om kampen sånn for øvrig? Nei, det var mye mer energi oss i dag kontra sist kamp, og ja, vi skaper jo litt mer sjanser i dag, og vi skårer jo selvfølgelig 4 mål, så ja, det er selvfølgelig litt sånn upresis passninger og sånn til tider, og vi får noen ekle brud på oss, men det er sånn vi kan stramme opp, og det var, konkludere med at det var et steg i riktig retning fra forrige kamp. Neste søndag er det siste treningskamp før sesongstart, da skal Glimt til dette heimfylket og møte Molde. Hvordan tenker du at det ligger an nå inn mot seriestarten som er om 2 uker? Nei, det ser veldig bra ut, og så er det jo bare å stramme opp det som mangler litt, og det viktigste er vel bare å få en god prestasjon sånn at vi kan komme inn i sesongstarten med en god følelse, og så ja, egentlig bare jobbe på videre med det vi gjør hver dag. Takk skal du ha.